Liker du focaccia, og liker du å grille, da har jeg en god nyhet til deg. Du kan lage focaccia på grillen. Enkelt er det også. Ja, focaccia. Selve prosessen på deigen er ganske enkel. Du har det tørre for seg, så vil si melet, sukkeret, saltet og tørrgjæren. Så har du det i det tørre med en gang. Så sprer det med lunket vann til passe konsistens. Så lar den hvile i ca. 35 minutter. Slår du den ned, så lar den heve en gang til. Og så er den klar til å gå i form, og så stekes. Olivenolja. Start med i bunnen og smører formen. Bare sørg for at det går litt i siden nå. Så har vi jo deien her. Nå må man bruke hendene litt for å få liksom stikkene ned i. Ja, okay. Hvorfor gjør du det? Rett og slett for å få brødet til å steke på litt annen måte, så vil du også kunne få litt olje inni. Så vil du få en litt bedre skorpe. Derfor det er sånne hull i den, altså, for at de stikker hull i den. Så skal den selvfølgelig toppes med enda mer olivenolje. Så kjører vi litt maldonsalt på toppen. Rosmarin. Du kan også ha soltørket tomater i en focaccia, eller masse oliven. Så selvfølgelig enda litt mer salt før du kan ha litt snakk salt. Sånn. Nå ble det for mye. Da er den klar til å settes i grillen. Tenk at den skal stå ca. i 20-25 minutter. Ja, men da kan vi øve på italiensken vår imens, ikke sant? Ja, hvorfor ikke? Perfekto! Wow! Så da gjenstår det bare å få den ut av formen. Ja. Og det er en av grunnen til at du har ganske mye olivenolje i begynnelsen nå, for da skal du kunne... Ja, da er det enkelt å få den ut, ja. Vippe den ut. Den burde jo ligge og hvile en liten stund. Men jeg klarer ikke å vente på det. Det er sant. Bravissimo! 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 Focaccia er veldig godt til grillmat og med aioli, som du kan se hvordan lages her.